Leksjon 1. Inspirerende historier. Jeg har lest noen inspirerende historier om vellykkede mennesker i det siste. Det er så motiverende. Og, det høres interessant ut. Kan du dele en som skilte seg ut for deg? Sikker? Det er denne gründeren som startet med ingenting og bygge en global merkevare. Det er utrolig. Hvilke utfordringer møtte de underveis? De hadde utallige feil, men ga aldri opp. Det er en flott påminnelse om å fortsette å presse fremover. Det er så inspirerende. Det gir meg lyst til å jobbe hardere med mine egne mål. Nøyaktig. Historier som disse viser at suksess er mulig med utholdenhet. Har du noen anbefalinger for bøker eller ressurser for å finne flere historier som dette? Ja, det er en flott podcast som inneholder intervjuer med vellykkede mennesker. Jeg sender deg linken. Leksjon 2. Finne postkontoret. Kan du også fortelle meg hvor postkontoret er? Jeg må sende en pakke. Ja, postkontoret ligger i neste gate, like forbi matbutikken. Takk. Er det lett å finne, eller bør jeg se etter noen landemerker? Det ligger rett ved siden av parken, så du kan ikke gå glipp av det. Det er et stort skilt utenfor også. Perfekt. Vet du om de tilbyr ekspressfraktalternativer? Ja, det gjør de. Bare spør i skranken, så vil de veilede deg gjennom prosessen. Det er nyttig. Jeg drar dit nå. Takk for veibeskrivelsen. Ikke noe problem. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med noe annet. Vil gjøre det. Du har vært en livredder. Leksjon 3. Bygge relasjoner. Hvordan kan jeg bygge gode relasjoner med kollegaer? Det er noe jeg har tenkt på. Vær støttende, litt aktivt og vis genuin interesse for arbeidet og ideene deres. Det gir mening. Det handler om å skape tillit og gjensidig respekt, ikke sant? Nøyaktig. Små bevegelser som å tilby hjelp eller anerkjenne innsatsen går langt. Jeg skal ha det i bakhodet. Hva med teamaktiviteter utenfor jobben? De er også flotte. De bidrar til å bygge kameratskap og gjøre arbeidsplassen morsommere. Jeg vil foreslå en teamlunsj eller utflukt snart. Takk for råd. Når som helst. Sterke relasjoner gjør arbeidet så mye mer tilfredsstillende. Avtalt. Jeg er glad for å sette disse tipsene ut i livet. Leksjon 4. Dele interesser. Gi meg definitivt beskjed om hvordan det blir. Jeg er nysgjerrig på å høre dine tanker. Vil gjøre det. Liker du forresten også utendørsaktiviteter som fotturer eller sykling? Jeg elsker fotturer. Det er noe så forfriskende med å være i naturen. Samme her. Vi burde planlegge en tur sammen en gang. Det høres ut som en god idé. Har du noen favorittløyper? Det er en vakker en i nærheten med fantastisk utsikt. Jeg skal vise deg en gang. Jeg kan ikke vente. Det vil være en fin måte å slappe av og holde seg aktiv. Absolutt. La oss sette en dato og få det til.
Avtale. Dette kommer til å bli så gøy. Leksjon 5. Hotellfasiliteter. Ja, vi kan ordne det for deg. Vil du ha andre bekvemmeligheter på rommet ditt? En komfortabel seng er min høyeste prioritet. Kanskje noen ekstra puter også? Selvfølgelig. Vi sørger for at rommet ditt er koselig og avslappende. Det er flott. Tilbyr du romservice eller frokostalternativer? Ja, vi har en komplett meny tilgjengelig. Du kan bestille når som helst under oppholdet. Perfekt. Jeg kommer nok til å utnytte det. Gi oss beskjed hvis det er noe annet vi kan gjøre for å gjøre oppholdet ditt hyggelig. Takk så mye. Jeg gleder meg. Vi er her for å sikre at du får en fantastisk opplevelse. Leksjon 6. Morgenrutiner. Jeg hater de rastløse nettene. Så, hvordan er morgenrutinen din? Jeg starter med et glass vann og litt lett teing. Det hjelper meg å våkne naturlig. Det høres forfriskende ut. Jeg pleier å gå rett på kaffe for å kickstarte dagen min. Kaffe er et must for meg også, men jeg prøver å kombinere det med sunn frokost. Hva pleier du å ha? Jeg leter alltid etter nye ideer. Havregryn med frukt eller avokadotoast. Raskt, enkelt og energigivende. Det skal jeg prøve. Mine morgener kunne trenge litt mer struktur. Det utgjør en stor forskjell. Fortell meg hvordan det går hvis du prøver det. Vil gjøre det. Takk for tipsene. Leksjon 7. Lage mat sammen. Jeg er enig. I tillegg vil det å ha et kjøkken tillate oss å lage noen måltider selv. Det er en god idé. Det er sunnere og mer kostnadseffektivt enn å spise ute hele tiden. Nøyaktig. Har du noen favorittoppskrifter vi kan prøve? Jeg lager en slem pastarett. Vi kan begynne med det og eksperimentere derfra. Høres deilig ut. Jeg tar hånd om innkjøpene hvis du tar ledelsen når det gjelder matlaging. Avtale. Det blir gøy å lage mat og spise sammen. Vi kan til og med invitere venner på et hjemmelaget middagsselskap. Det er en fantastisk idé. La oss gjøre det til en vanlig ting. Avtalt. Dette kommer til å bli så gøy. Leksjon 8. The Beauty and the Falls. Over fossen er det en tightroper som utfører vågale stunts. Det er utrolig å se på. Virkelig? Det høres både spennende og skremmende ut. Har du sett det personlig? Ja, det er fantastisk. Poeter og kunstnere har også besøkt her for å fange skjønnheten. Jeg kan forestille meg. Fallene må være en kilde til inspirasjon for så mange kreative hoder. Absolutt. Kombinasjonen av naturens kraft og menneskelig mot er fascinerende. Jeg vil gjerne besøke en dag. Vet du om det er noen arrangementer eller festivaler der? Det er en årlig kunstfestival hvor lokale kunstnere viser frem arbeidet sitt inspirert av fossen. Det høres fantastisk ut. Vi bør planlegge en tur under festivalen. Flott idé.
Det vil være en perfekt blanding av eventyr og kreativitet. Leksjon 9. Velge overnattingssteder. Å bo i en koselig hytte kan noen ganger være mer avslappende enn et hotell. Det er interessant. Hva ser du etter når du velger overnatting? Jeg prioriterer komfort og beliggenhet. Et sted med flott utsikt og lett tilgang til naturen er ideelt. Samme her. Jeg ser også etter fasiliteter som kjøkken eller peis. Det er flotte tillegg. Det gjør at oppholdet føles mer som hjemme. Nøyaktig. Foretrekker du moderne eller rustikke hytter? Jeg lener meg til rustikke. De har så mye sjarm og karakter. Jeg er enig. Det er noe spesielt med å bo på et sted med historie. La oss planlegge en hytteferie snart. Det vil være den perfekte flukt. Leksjon 10. Tvinkle, tvinkle. Som en diamant på himmelen, glimt, glimt, liten stjerne. Dette er en liten diktsang, sier jeg alltid. Det er en sånn klassiker. Det er en av de første sangene jeg lærte som barn. Jeg også. Det er utrolig hvordan noe så enkelt kan bli så minneverdig. Kjenner du fullversjon? Det er flere vers til det. Jeg tror det. Det handler om undring og nysgjerrighet, som jeg elsker. Det er en fin måte å introdusere barn for poesi og musikk. Absolutt. Det er tidløst og universelt. Kanskje vi burde skrive vår egen lille diktsang en dag? Det er en morsom idé. La oss prøve det. Leksjon 11. Pizzakveld. Hva med pepperoni og sopp til pizzaen i kveld? Godt valg. La oss også få ferskdeig for å gjøre den ekstra spesiell. Flott idé. Bør vi legge til litt ekstra ost også? Definitivt. Kanskje litt oliven eller spinat for litt variasjon. Høres perfekt ut. Jeg håndterer pålegget hvis du tar vare på deigen. Avtale. Dette kommer til å bli den beste hjemmelagde pizzaen noensinne. Jeg kjenner allerede lukten av at den baker. La oss gjøre det til en ukentlig tradisjon. Jeg elsker den ideen. Pizzakveld er offisielt en ting nå. Avtalt. La oss komme i gang og nyte kreasjonen vår. Leksjon 12. Prøv nye steder. Flott idé. Skal vi bestille fra favorittpizzeriaen vår eller prøve ny? La oss prøve en ny. Det er alltid gøy å utforske ulike smaker. Bra samtale. Har du noen anbefalinger? Det er et sted i sentrum som har fått gode anmeldelser. Perfekt. La oss prøve det. Hvilket pålegg bør vi få? Hva med en blanding av klassiske og unike alternativer? Høres ut som en plan. Jeg er spent på å se hvordan det blir. Jeg også. Å prøve nye steder er alltid et eventyr. La oss gjøre det til en vanlig ting. Det er så mye å utforske. Leksjon 13. Hente tapte gjenstander. Hva må jeg gjøre for å få det tilbake?
Du må fylle ut et skjema med en beskrivelse av varen og kontaktinformasjonen din. Ok, hvor finner jeg skjemaet? Den er tilgjengelig online eller på kundeservice. Skjønner det. Må jeg fremlegge bevis på eierskap? Ja, ta med kvitteringer eller bilder som kan hjelpe med å identifisere varen. Det gir mening. Hvor lang tid tar vanligvis prosessen? Det kommer an på, men de kontakter deg så snart de finner en match. Takk for hjelpen. Jeg kommer i gang med skjemaet med en gang. Leksjon 14. Transportløsninger. Har de sørget for busser for å frakte passasjerer hvis toget ikke kunne gå? Ja, det gjorde de. Det er en del av deres beredskapsplan for forsinkelser. Det er greit å vite. Hvor ofte bruker de dette alternativet? Bare når det er nødvendig, men det er betryggende å ha en sikkerhetskopi. Absolutt. Det viser at de bryr seg om passasjerenes bekvemmelighet. Vet du om bussene er komfortable og pålitelige? Etter jeg har hørt, er de godt vedlikeholdt og effektive. Det er flott. Det er fint å ha alternativer når ting ikke går som planlagt. Avtalt. Det gjør reisen mye mindre stressende. Leksjon 15. Bells eksperimenter. Bell begynte sine eksperimenter ute, med fokus på flygende maskiner. Virkelig? Jeg visste ikke at han også var involvert i luftfart. Ja, han designet og testet enorme drager, i håp om å kunne fly. Det er fascinerende. Har noen av designene hans lyktes? Noen viste løftet, men han er mer kjent for sitt arbeid på telefonen. Likevel er det imponerende hvordan han utforsket så mange forskjellige felt. Absolutt. Hans nysgjerrighet og kreativitet visste ingen grenser. Det er en påminnelse om å fortsette å eksperimentere og flytte grenser. Nøyaktig. Du vet aldri hvor ideene dine kan føre. Leksjon 16. Identifikasjonskrav. En eller annen form for identifikasjon kreves for å fortsette. Ok, godt å vite. Hadde du noen problemer med det? Egentlig ikke. Bare sørg for at den er gyldig, oppdatert. Skjønner det. Godtar de digitale kopier, eller må det være fysisk? De foretrekker fysiske kopier, men digitale fungerer i noen tilfeller. Det er nyttig. Jeg tar med begge for sikkerhets skyld. God idé. Det er alltid bedre å være forberedt. Takk for rådet. Jeg skal sørge for at alt er i orden. Ikke noe problem. Gi meg beskjed hvis du trenger mer hjelp. Vil gjøre det. Du har allerede vært til stor hjelp. Leksjon 17. Familiearv. I USA kan fremtredende familier skryte av at familien deres kom over på Mayflower i 1620. Det er fascinerende. Det er som et hederstegn for dem, er det ikke? Nøyaktig. Det er en måte å koble til landets tidlige historie. I England sporer damer og herrer ofte sin slekt til adelige familier eller historiske personer. Det er interessant hvordan arv spiller en så stor rolle i begge kulturer.
Ekte. Det gir folk en følelse av identitet og stolthet. Vet du mye om din egen familiehistorie? Litt. Forfedrene mine var bønder, men jeg vil gjerne lære mer. Kanskje vi begge skulle se i slektstreene våre. Det kan bli et morsomt prosjekt. Leksjon 18. Politisk suksess. Konservativ eller liberal, bare tiden vil vise hvor vellykket Bush vil være som amerikansk president. Det er sant. Det er vanskelig å forutsi den langsiktige effekten av en leder. Politikken hans vil definitivt forme arven hans, men historien dømmer annerledes. Tror du tilnærmingen hans vil gi gjenklang hos fremtidige generasjoner? Det avhenger av hvordan hans avgjørelser spiller ut over tid. Det er alltid interessant å se hvordan oppfatninger endres år senere. Nøyaktig. Det som virker viktig nå vil kanskje ikke ha så stor betydning i fremtiden. Det er en påminnelse om å fokusere på handlinger i stedet for umiddelbare meninger. Avtalt. La oss se hvordan historien husker denne epoken. Leksjon 19. Overvinne stress. Ulike teknikker å støtte hverandre, absolutt. Vi vil overvinne stress og leve bedre. Det er ånden. Hvilke teknikker har du funnet nyttige? Meditasjon og trening gjør underverker for meg. Hva med deg? Jeg elsker å skrive dagbok og tilbringe tid i naturen. Det hjelper å rense tankene mine. De er flotte. Kanskje vi kan prøve hverandres metoder en gang. Jeg ville elske det. Delingsstrategier kan gjøre oss enda sterkere. Nøyaktig. Sammen kan vi håndtere alt livet kaster på oss. La oss gjøre det til et mål å prioritere vår mentale helse. Avtalt. Et stressfritt liv er innen rekkevidde hvis vi jobber med det. Leksjon 20. Handle etter tilbehør. Hei, har du sett noe fint tilbehør her? Ja, jeg elsker disse øreringene. De er så elegante og unike. Det er de virkelig. Vil de matche antrekket du planlegger? Perfekt. Jeg har lett etter noe slikt i flere uker. Det er flott. Har de andre farger eller stiler? Det gjør de. Det er et sølvpar som er like fantastisk. Du bør få begge deler. De er allsidige og tidløse. Du har rett. Jeg skal unne meg disse og sølvfargene. Utmerket valg. Du vil være best kledd uansett hvor du går. Leksjon 21. Byens bekvemmelighet. Jernvarehandelen hadde alt, fra verktøy til byggrekvisita. Det er praktisk. Var det i nærheten av hjemmet ditt? Ja, det var også en kort spasertur til skolene i byen min. Det høres ut som en flott beliggenhet. Alt du trenger er i nærheten. Nøyaktig. Det gjorde det så mye lettere å løpe ærend. Savner du å bo på et slikt sted? Noen ganger. Fellesskapsfølelsen var fantastisk. Jeg kan forestille meg. Små byer har sin egen sjarm. Det gjør de virkelig. Kanskje jeg flytter tilbake en dag. Leksjon 22. Lage deg.
Etter å ha blandet ingrediensene i bollen for å lage deigen, må vi la den heve. Ja, å la deigen heve er avgjørende. Det bidrar til å utvikle tekstur og smak. Hvor lenge bør vi vente? Vanligvis omtrent en time, eller til den dobles i størrelse. Skal vi dekke det med et håndkle eller plastfolie? Et fuktig håndkle fungerer best for å forhindre at det tørker ut. Skjønner det. Hva er neste skritt etter at den stiger? Vi slår den ned, former den og lar den heve igjen før steking. Dette kommer til å bli så gøy. Jeg gleder meg til å se det endelige resultatet. Leksjon 23, NCA-utviklingen. En ny avtale dukket opp mellom National Collegiate Athletic Association, NCAA, og en gruppe idrettsutøvere. Virkelig? Hva betyr det for høyskoleidrett? Det kan føre til flere rettigheter og fordeler for studentidrettsutøvere. Det er et stort skritt fremover. Tror du det vil endre spillet? Definitivt. Det kan danne presedens for fremtidige forhandlinger. Det er på tide at idrettsutøvere fikk mer å si i karrieren. Avtalt. Dette kan være et vendepunkt for høyskoleidretten. La oss se hvordan det blir. Det er en spennende tid for idrettsutøvere. Absolutt. Endring er i horisonten. Leksjon 24, budsjettalternativer. Notert. Jeg har funnet noen alternativer innenfor budsjettet ditt. Vil du at jeg skal dele dem? Ja, vær så snill. Jeg er ivrig etter å se hva som er tilgjengelig. Her er listen. Hver og en har sine egne unike egenskaper. Disse ser flotte ut. Inkluderer noen av dem ekstra fordeler? Det andre alternativet kommer med gratis vedlikehold i 1 år. Det er en fin bonus. La oss gå med den. Utmerket valg. Jeg skal ferdigstille detaljene for deg. Takk for hjelpen. Dette gjør prosessen så mye enklere. Min glede. Gi meg beskjed hvis du trenger noe mer. Leksjon 25, multinasjonale muligheter. Et multinasjonalt selskap? Det høres spennende ut. Har du tenkt på utfordringene? Ja, det er et stort skritt, men mulighetene er verdt det. Hva slags rolle vurderer du? Noe innen internasjonal markedsføring. Det er et felt jeg alltid har vært lidenskapelig opptatt av. Det er perfekt. Dine ferdigheter vil passe godt. Takk. Jeg er spent på å utforske dette nye kapitlet. Gi meg beskjed hvis du trenger råd eller forbindelser. Det setter jeg pris på. Din støtte betyr mye. Når som helst. Du kommer til å gjøre fantastiske ting. Leksjon 26, en vakker dag. Det er en vakker dag, er det ikke? Definitivt. Gjorde du noe gøy? Jeg gikk en lang tur i parken. Været var perfekt. Det høres deilig ut. Jeg brukte ettermiddagen på å lese ved sjøen. Ingenting slår en avslappende dag utendørs. Avtalt.
Det er den perfekte måten å lade opp på. Vi burde planlegge flere dager som dette. Det er godt for sjelen. Absolutt. La oss gjøre det til en vanlig ting. Høres ut som en plan. Her er det flere vakre dager fremover. Leksjon 27, retroklær. Jeg også. Jeg har lett etter retroklær på nettet. Noen forslag? Definitivt. Det er en flott vintagerbutikk i sentrum med fantastiske stikker fra 7080-tallet. Det høres perfekt ut. Har de et godt utvalg av jakker og tilbehør? Ja, det gjør de. Jeg fant en skinnjakke der forrige uke som er rett ut av en film. Jeg skal sjekke det ut. Hva med nettbutikker? Noen anbefalinger? Det er et nettsted kalt Retro Revival som har unike gjenstander. Frakten deres er også rask. Takk. Jeg skal bla gjennom samlingen deres i kveld. Gi meg beskjed hvis du finner noe kult. Vi kunne til og med shoppet sammen. Det er en god idé. En retro motedag høres ut som så gøy. Leksjon 28, høyskoleliv. Høyskolelivet er fint, men forventes det virkelig å være spennende hele tiden? Du lurer kanskje på om det skjer nok ting på en høyskole til å fylle ut en ukeplan? Ekte? Noen ganger føles det som om det bare er timer og studier. Men det er klubber, arrangementer og sosiale sammenkomster også. Det er hva du gjør det til. Det er et godt poeng. Kanskje jeg burde melde meg inn i en klubb eller delta på flere arrangementer. Definitivt. Det er en fin måte å møte folk og prøve nye ting. Hvilke klubber er du med i? Noen anbefalinger? Jeg er i fotoklubben. Det er kreativt og avslappende. Du bør sjekke det ut. Jeg vil. Takk for forslaget. Kollegiet kan være morsommere enn jeg trodde. Leksjon 29, fremtidsreiser. I fremtiden trenger vi kanskje ikke å gå på veier. Vi kunne bare fly gjennom verdensrommet for å komme dit vi vil. Det høres utrolig ut. Tror du det er mulig i vår levetid? Med hvor raskt teknologien går fremover, kan det være det. Tenk deg å reise til et annet land på få minutter. Det ville forandre alt. Ingen mer trafikk eller lange flyreiser. Nøyaktig. Vi vil ha mer tid til å utforske og mindre tid bortkastet på reiser. Hva med sikkerheten? Å fly gjennom verdensrommet høres risikabelt ut. Riktignok, men hvis det er like vanlig som å kjøre bil, vil sikkerhetstiltak være førsteklasses. Jeg håper du har rett. Det ville vært en fantastisk måte å se verden på. La oss drømme stort. Fremtiden er full av muligheter. Leksjon 30, hold deg positiv. Å holde seg til en rutine kan være utfordrende, men jeg minner meg selv om de positive effektene på livet mitt. Det er en flott tankegang. Hva hjelper deg å holde deg motivert? Jeg fokuserer på fordelene, som bedre helse og produktivitet. Hva med deg? Jeg fører en dagbok for å spore fremgangen min og se forbedring holde meg i gang. Det er smart.
Har du noen tips for å overkomme tilbakeslag? Jeg prøver å være fleksibel og ikke være for hard mot meg selv. Fremgangen er ikke alltid lineær. Det er en god påminnelse. Det handler om konsistens, ikke perfeksjon. Nøyaktig. Små skritt fører til store endringer over tid. Takk for oppmuntringen. La oss fortsette å presse fremover sammen. Leksjon 31. Romslige bokser. Jeg ser etter en boks for å sende den bærbare datamaskinen min. Synes du denne er stor nok? Ja, boksene våre er romslige nok til å passe en bærbar PC komfortabelt, med plass til polstring for å holde den trygg. Det er greit å vite. Jeg vil ikke at den skal bli skadet under transport. Definitivt. Du kan også legge til bobleplast eller skum for ekstra beskyttelse. Har du noen anbefalinger for frakttjenester som håndterer elektronikk godt? Jeg har hatt gode erfaringer med tjenester som tilbyr sporing og forsikring for skjøre varer. Det høres perfekt ut. Jeg skal sørge for å pakke den sikkert og velge et pålitelig fraktalternativ. Det er alltid bedre å være trygg enn beklager, spesielt med noe så viktig som en bærbar datamaskin. Takk for rådet. Jeg føler meg mye mer trygg på å sende den nå. Leksjon 32. Omorganisert frustrasjon. Jeg har omorganisert hele rommet mitt, men nå finner jeg ingenting. Det er så frustrerende. Og det er irriterende. Spurte du noen om hjelp da du organiserte det? Nei, jeg trodde jeg kunne klare det på egen hånd, men nå angrer jeg på at jeg ikke planla det bedre. Kanskje du kan begynne med å merke bokser eller lage seksjoner for forskjellige varer. Det er en god idé. Jeg skal prøve å kategorisere alt for å gjøre det lettere å finne. Det kan ta litt tid, men når det først er organisert, vil du føle deg mye mer komfortabel. Du har rett. Jeg må bare være tålmodig og ta det steg for steg. Trenger du hjelp, hjelper jeg gjerne. Noen ganger utgjør et nytt perspektiv hele forskjellen. Takk, jeg kan godta det tilbudet. Det er alltid bedre å takle utfordringer sammen. Leksjon 33. Influensersamarbeid. Bør vi samarbeide med influensere for å markedsføre det nye produktet vårt? Ja, samarbeid med influensere kan virkelig øke vår synlighet og nå ut til et bredere publikum. Det var det jeg tenkte. De har en så sterk tilknytning til sine følgere. Nøyaktig. Vi trenger bare finne influensere som stemmer overens med våre merkeverdier og målgruppe. Jeg har allerede laget en liste over potensielle kandidater. Skal vi kontakte dem? Definitivt. La oss utarbeide et forslag som fremhever fordelene ved å jobbe med oss. God idé. Vi kan også tilby dem eksklusive forhåndsvisninger eller rabatter for å gjøre det mer attraktivt. Det er en flott strategi. Influencers elsker unike muligheter som kommer følgerne deres til gode. Jeg begynner å jobbe med forslaget med en gang. Dette kan være en gamesjanger for merkevaren vår.